Hei, takk for invitasjonen. Jeg heter Hanne Kilen Stuen. Jeg jobber på Korus Øst, som er et ruskompetansesenter. Og så er jeg også tilknyttet Høgskolen på Innlandet som førsteamanuensis. I dag så skal jeg presentere min doktorgradsavhandling, som ser sånn ut, som heter Community Treatment Orders in an Assertive Community Treatment Setting. Så det er en kvalitativ studie der jeg belyser erfaringer med tvang uten døgnopphold i norske ACT-team. Sett fra pasienters, teamansattes og vedtaksansvarliges perspektiv. Når jeg var stipendiat, så var jeg tilknyttet Universitetet i Tromsø ved det helsevitenskapelige fakultet. Og så har jeg hatt Rolf Wynn som hovedveileder. Han er psykiater og også professor. Og har denne kliniske kompetansen som jeg mangler, for jeg er sosiolog, så det var viktig. I tillegg så har Anne Landheim og Jorunn Rukåsa vært biveiledere. Jeg skal nå si litt om bakgrunnen. Og da si litt om kriteriene i psykisk helsevernloven. Og jeg skal også si litt om kunnskapsgrunnlaget for tvungent vern. Deretter skal jeg se litt på metode, materiale og resultater, som da er basert på de tre artiklene som inngår i avhandlingen. Og så vil jeg også gjøre en sammenfatning og tegne opp noen kliniske og forskningsmessige implikasjoner. Bakgrunnen for at dette ble en doktorgrad i første omgang var at jeg var med som prosjektmedarbeider i ACT-evalueringen, som pågikk fra 2010 til 2014. Vi gjorde da en bred kartlegging av pasientenes status ved inntak og etter 2 år. Og man hadde også tilgang til data om innleggelsesmønster 2 år før, og at man kunne følge pasientene etter 2 år. I tillegg så gjorde vi disse såkalte fidelity-vurderingene for å se om teamene jobbet i tråd med modellen, som da er basert på dette instrumentet som heter Tool of Measurement of Assertive Community Treatment, Team Act, som er et standardisert skjema. Vi både følger teammøter, vi intervjuer ansatte, vi er ute på hjembesøk, og vi snakker også med noen brukere. Og da, det handler om hvordan teamet er organisert, og hvordan teamet jobber, og hva slags tjenester den enkelte pasient får. Og vi har mye fokus på dette med behandlingsplanlegging og brukermedvirkning, recovery. Vi kunne likevel ikke gå i detalj på en del viktige problemstillinger, og tvang uten døgn var et sånt område som jeg ble veldig nysgjerrig på. For det vi så var at det var ganske store variasjoner. I en del team så var over 50% av pasientene underlagt tvungent vern ved inntak. I ett av teamene som jeg var med og gjorde disse vurderingene i, så var det bare noen veldig få pasienter på tvungent vern. Og det er ganske stor forskjell å drifte et ACT-team hvor henholdsvis 50% av pasientene er underlagt tvungent vern. Og det var også variasjoner i måten vedtaksansvaret var organisert på. De fleste teamene så var det teampsykiater som var vedtaksansvarlig, mens noen få team hadde valgt å legge alt vedtaksansvaret til spesialister på poliklinikk, som da møtte pasientene primært til disse oppfølgingssamtalene, kontrollvurderingene, hver tredje måned, som da ikke var involvert i daglig drift og behandlingsdiskusjoner. Så det ble liksom min vei inn i dette feltet her. Så til min avhandling. Altså, det er jo snakk om 2 intervensjoner, tvang uten døgn, heretter kalt TUD, som er en ordning som vi fikk introdusert med psykisk helsevernloven i 1961. Og aktivt oppsøkende behandlingsteam, ACT, som da ble utviklet i USA på slutten av 60-tallet for personer med schizofreni, alvorlig bipolar lidelse, som ikke hadde klart å nyttiggjøre seg ordinære tjenester. Begge disse tiltakene søker å sikre behandlingsoppfølging og også forhindre innleggelser i psykisk helsevern. For det man så i USA var at denne pasientgruppa ofte trengte mer intensiv oppfølging etter utskreving. Mange ble raskt reinnlagt, så man lanserte denne modellen som sykehus uten vegger.
Det TUD innebærer er jo at pasienter har pålegg om behandlingsoppmøte. Og de må i hvert fall møte opp disse 3 måneders kontrollvurderingene, og det betyr også at det er enklere innleggelsesprosedyrer. Man trenger ingen ny legehenvisning, og pasienten kan bringes tilbake til sykehus med tvang om nødvendig. I denne avhandlingen så har jeg gjennomført 2 kvalitative delstudier. I den første delstudien så har jeg ønsket å beskrive og utforske pasienters erfaringer med tvungent vern uten døgn, mens i delstudie 2 så har intensjonen vært å beskrive og utforske teamansattes erfaringer med å følge opp pasientene, og også å belyse og utforske vedtaksansvarliges vurderinger og begrunnelser i konkrete saker. Det skal jeg si litt mer om etterpå. Så hva betyr da tvang uten døgn? I prinsippet så skal all helsehjelp være frivillig. Samtidig så kan det gis adgang til å bruke tvang i noen situasjoner som da hjemles i psykisk helsevernloven, paragraf 3-2 og 3-3 blant annet. TUD har de samme kriteriene som for innleggelse, og det er viktig å presisere at man trenger et eget vedtak hvis man trenger eller vurderer tvangsmedisinering, tvungen behandling etter paragraf 4-4. Hovedkriteriet er alvorlig sinnslidelse, og så er det flere tilleggskriterier som må være oppfylt. Deriblant behandlingskriteriet og eller farlighetskriteriet. Frivillighet skal være forsøkt, og man skal også gjøre en helhetsvurdering for å ta stilling til om tvang synes å være den beste løsningen for den enkelte pasient, basert på tidligere behandlingshistorikk og også erfaringer med tvungent vern. Det er også viktig å si at min avhandling ble gjennomført da før dette samtykkekriteriet kom inn i lovverket fra 2017, som da innebærer at pasienter som vurderes å ha samtykkekompetanse, både kan nekte planlagt og avslutte igangsatt behandling. Så hypotetisk så kan man si at mine resultater kanskje ikke lenger har relevans. Samtidig så viser rapporter statistikk at man fikk en nedgang rundt 2017 og 2018, men man ser nå at innleggelsesraten og bruken av tvang nærmer seg gammelt høyt nivå. Vi har brukt mye tvang i Norge, sammenlignet med en del andre land. Så like fullt mener jeg at, og vil si noe om til slutt, at jeg tenker at resultatene har relevans fremdeles. Sånn at vedtaksansvarlig skal da gjennomføre disse 3 måneders kontrollvurderingene, og kontrollkommisjonen må også gjøre en selvstendig vurdering etter 12 måneder hvis det tvungne vernet skal forlenges. I tradisjonell poliklinisk oppfølging, det er ofte spesialister på poliklinikk som følger opp det tvungne vernet, så er ofte fastleger, hjemmetjeneste, kommunalt psykisk helseteam involvert i oppfølging og rundt medisinadministrering. Det kan de fremdeles være selv om pasienten er skrevet inn i et ACT-team, men det er fremdeles en vesentlig forskjell med at ACT-teamet har fullt og også felles ansvar for disse pasientene. Så til kunnskapsgrunnlaget for tvungent vern. Når jeg startet å jobbe med dette temaet tilbake i 2013, så fantes det ingen norske studier. Det har kommet en del flere studier nå de siste årene, men det finnes fremdeles få studier om erfaringer med og bruk av tvang innenfor en ACT-kontekst. Så det har vært mitt utgangspunkt. Så jeg måtte da inn i den internasjonale litteraturen, og det er nå ca. 75 land som bruker ulike former for tvang uten døgn. Og det vi ser både i Norge og også internasjonalt er at bruken av denne formen for tvang øker. Det er gjennomført 3 randomiserte kontrollerte studier, 2 fra USA rundt 2000 og 1 fra Storbritannia i 2013. Og det finnes også en del systematiske kunnskapsoppsummeringer. Og det vi vet, eller som man konkluderer, er at det er ingen klar evidens for at TUD verken bedrer pasientenes funksjonsnivå, livskvalitet eller innleggelsesrater. Samtidig, dette Cochrane-reviewet fra 2017 viser til at man vil trenge å ha ca. 142 personer underlagt tvungent vern for å forhindre én innleggelse.
Samtidig så viser kunnskapsoppsummeringen at pasienter underlagt tvungent vern uten døgn synes mindre voldsutsatte selv, og det er også lavere dødelighet. Og det kan nok skyldes at pasientene blir bedre fulgt opp somatisk, og at man også er bedre på å følge opp og monitorere den medikamentelle behandlingen og bivirkninger. Så finnes det jo mange ikke-randomiserte studier, og da er det sånn at noen studier viser at TUD har positiv effekt, og noen kommer til motsatt konklusjon. Og her ser vi også at det er ulik tolkning av denne evidensen. Og da er det særlig forskjell på hvordan disse amerikanske forskerne konkluderer, sett i forhold til de engelske forskerne som har gjennomført disse RCT-ene. Og da er det viktig å si at det er veldig forskjellig lovverk og veldig også forskjellige tjenestetilbud, særlig i England og USA. Sånn at når man snakker om TUD i USA, så er det ofte TUD som utløser gode tjenester, så da sammenligner man egentlig ingen eller dårlige basistjenester med tvang og ACT eksempelvis. Mens i England så har man det man kaller Community Mental Health Team, som kan minne litt om ACT. Man har psykiater der aktivt oppsøkende behandling, men ikke så intensivt som et ACT-tilbud. Så sånn amerikanerne konkluderer er at gitt at TUD brukes i mer enn 6 måneder sammen med intensive tjenester, så har TUD effekt. Mens de engelske forskerne de konkluderer med at det evidensen viser er at TUD ikke har effekt, og at den høye bruken umiddelbart må revurderes. Så de går inn i diskusjonen om evidensbasert kunnskap og sier at så lenge de ikke har evidens, så er dette en veldig uetisk praksis. I Norge så er det estimert at ca. 1 av 3 tvangsinnleggelser overføres til tvang uten døgn. Hvis man da tar vekk tvungen observasjon, så er det 50% av innleggelsene som har blitt overført til denne formen for oppfølging. Og så ser vi at i England, som fikk denne ordningen i 2008, de estimerte at ca. 400 pasienter ville trenge denne formen for tvang. Etter ett år så var det 4000 pasienter som var underlagt tvungent vern uten døgn. Samtidig så ser vi at de har en mye lavere pasientrate på tvungent vern enn Norge har. 61 av 100 000 personer på tvang uten døgn. Så her må man ha tunga litt rett i munnen. Men det har vært en spennende litteratur å gå inn i. Og så er det de kvalitative studiene som viser at klinikere og familie synes mer positive til TUD enn pasienter. Pasienter oppfatter TUD som mer inngripende enn klinikerne. Mange pasienter rapporterer å ha lite innflytelse i behandlingsplanleggingen. Og også dette med mangel på informasjon, også tilbakehold. Eksempelvis at tvungent vern ikke hjemler tvangsmedisinering. Kanskje det mest kritiske og mest alvorlige er at det er mange pasienter som rapporterer om et veldig ensidig medisinsk fokus. Og en del studier konkluderer da med at pasienter ikke evner å ta i bruk egne styrker og ressurser, og at mange blir værende i en passiv pasientrolle. Og vi vet jo også at mange pasienter i Norge har blitt stående på tvang uten døgn, både i måneder og også i mange år. Og det kan du nok hende at dette nye lovverket vil kunne forhindre. Studier viser også at mange klinikere opprettholder vernet for å hindre tilbakefall, uavhengig av pasientenes status, og at mange derfor blir stående lenge på denne formen for tvang. Det finnes få studier om erfaringer med tvungent vern innenfor en ACT-kontekst, så min målsetting har primært vært å fremskaffe mer empirisk kunnskap knyttet til TUD innenfor ACT. Kort om ACT-modellen. Dette er dere jo kjent med. Det som skiller ACT, eller en av tingene, er jo at man har færre pasienter per behandler enn i et fleksibelt ACT-team. Men det man vektlegger er jo dette med aktivt oppsøkende arbeidsform på brukerens arena. At man skal ha felles ansvar, daglige teammøter, man bruker tavla for å gå igjennom pasientenes status daglig, for å få til felles problemløsning og krisehåndtering. Man skal tilby kunnskapsbaserte metoder, kognitiv terapi, psykoedukasjon, integrert dobbeltdiagnosebehandling og IPS, Individual Placement and Support, der man vektlegger at pasienten raskt skal tilbake i inntektsbringende arbeid.
Jeg bruker pasient fordi at jeg snakker om pasienter underlagt tvungent vern, og man kan liksom ikke snakke om bruker av tvang. Modellen har et tydelig recovery-fokus. Behandlingsplanleggingen skal være tuftet på brukerens styrker og ressurser, og å vektlegge og fremme selvbestemmelse, mestring og autonomi. Samtidig er dette en modell som er mye kritisert for å være paternalistisk, og at det er et behandlingstilbud det kan være vanskelig å takke nei til. Behandleren skal forhandle seg inn døra og overbevise pasienter om at de vil ha glede av eller vil trenge oppfølging og behandling. Så man skal ikke skrive ut pasienter til tross for at det har gått kanskje 9-12 måneder med avvisning. Og så kan man jo da stille et mer retorisk spørsmål, og man kan snakke om recovery-orientert praksis, gitt at mer enn 50% av pasientene er underlagt tvang. Det synes jeg faktisk er en ganske viktig diskusjon å ta med seg hjem. Så til metode, materiale og resultater. Jeg har da tre artikler, tre problemstillinger som jeg skal presentere nå. I den første delstudien har problemstillingen vært at jeg ønsket å belyse og utforske pasienters erfaringer med TUD i norske ACT-team, som heter Increased Influence and Collaboration, som ble publisert i 2015. Jeg har intervjuet 6 kvinner, 9 menn mellom 27 og 51 år. Jeg har hatt både pasienter eller informanter som var på et løpende hadde et tvangsmedisineringsvedtak, og også en del som hadde aktivt rus. Og det var viktig, sånn at jeg ikke risikerte å få bare de pasientene som var veldig fornøyde med å motta støtte og oppfølging fra et ACT-team. Jeg var opptatt av å stille åpne spørsmål, ha en åpen temaguide for å snakke om hverdagen deres. Så jeg ba dem beskrive siste uke, eller snakke litt om den siste uka si, hvem de definerte som sine viktigste støttespillere, og se på erfaringer med TUD i og utenfor ACT. Det var jo mange av disse pasientene som hadde vært lenge på tvungent vern, også før de kom inn i ACT. De fleste intervjuene ble gjennomført hjemme hos informantene. Noen valgte å gjøre det på DPS eller i ACT-lokaler. Og jeg transkriberte da intervjuene. Dette er en datainnsamling og analysemetode som er basert på modifisert grounded theory, som da betyr at man ikke gjennomfører alle intervjuene og så starter å analysere og kode, men at man gjør det litt fortløpende, sånn at man kan både snevre inn fokuset og sikre at de spørsmålene jeg er opptatt av er det som fanger informantenes virkelighetsoppfatning og forståelse av det fenomenet som jeg ønsket å belyse. I denne artikkelen så har vi da utledet tre kategorier som jeg skal si litt om nå. Dette med at de har litt ulike erfaringer med tvungent psykisk helsevern. De vektlegger mye dette med betydningen av tillit og snakker også om samarbeid som en strategi. De fleste knytter erfaringer med tvang til den medikamentelle behandlingen. Like fullt så var det variasjoner i hvordan de snakket om det å være underlagt tvang. Sånn at noen snakker om dette som en krenkelse, et urettmessig inngrep, og det er særlig da denne uvissheten om varigheten som mange opplever som det vanskeligste. Andre deltakere beskrev tvungent vern som en trygghet, en beskyttelse, det å vite at teamet raskt vil gripe inn, sånn at man forhindrer alvorlige sykdomsepisoder. Og når de snakker om tvang, så er det primært dette med å ha så lite å si. Som en sier, til tross for at jeg har stått på medisiner i 10 år, så mener psykiateren at jeg ikke vet mitt eget beste. Og at dersom jeg ikke samarbeider om medisinene, så får det konsekvenser. Da blir det snakk om mer tvang. Tvangsinnleggelse og eller tvangsmedisinering. Så det er dette riset bak speilet som er hovedtematikken som løftes frem. De vet at de kan utsettes for mer inngripende tiltak hvis de ikke samarbeider. Så jeg har forsøkt å være åpen og eksplorativ når jeg har snakket med disse og analysert dette materialet. Samtidig så har jeg også hatt med meg noen teoretiske begreper inn i analysen. Og dette begrepet coercion context er et eksempel på det.
som rett og slett betyr at mange ikke opplever at den formelle statusen har så stor betydning. De vet at hvis de ikke tar medisiner, så blir de satt på tvang. Så det er tvang uansett om det var på frivillig basis eller på tvang, var det flere som snakket om. Så de har denne bakgrunnskonteksten med at de har mye erfaring med å bli tvangsinnlagt, og at de vet at det er psykiateren som til slutt bestemmer. Mens enkelte uttrykte veldig klart at de ønsket et liv hvor de kunne klare seg på egen hånd uten innblanding fra helsepersonell, så beskrev de fleste informantene ACT-tilbudet som et mer positivt behandlingstilbud. Mange manglet sosialt nettverk, og det mange verdsatte mest var tilgjengeligheten og langvarig praktisk oppfølging og støtte. Og at det å etablere tillit etter mange år med negative erfaringer fra psykisk helsevern, at det tar lang tid. Sånn at, og også det å møte teamansatte som de blir godt kjent med, som også er villige til å lytte til deres erfaringer og vurderinger. Det var det mange som vektla som viktig. Sånn at når jeg da prøver å koke dette sammen, så er det mange deltakere som beskriver en prosess der fordelene med å motta praktisk støtte gradvis overskygger ulempene ved å være underlagt tvungent vern. Det er nok noen av disse informantene som ville være ganske uenige i. Men allikevel så var det mange som snakket om dette med tvang. Altså de sa ting som tvang, de er mest på papiret. Kall det frivillig tvang på en måte. ACT har mange fine tilbud, jeg ser ikke på det som tvang. Sånn at studien viser at det er mange av disse pasientene som verdsetter oppfølgingen fra ACT. Og at ACT er et godt tilbud hvis man ønsker å redusere bruken av tvang. Mange rapporterte om mindre behov for kriseinnleggelser og mindre bruk av politi og legevakt, og at TUD sammen med ACT ble opplevd som mindre inngripende. Så det at teamet tilbyr oppsøkende tjenester, praktisk hjelp, og at pasientene da opplever å bli med i dialog om hverdagslivets utfordringer, dårlige levekår, meningsfulle aktiviteter, og også å oppleve meningsfull dialog, forhandling om behandlingen, ser ut til å være faktorer som skiller ACT-pasienters opplevelse av TUD fra pasienter på TUD som ikke er i ACT. Eksempelvis Bjørn Stensrud og kollegas artikkel Life on Hold, Livet på vent heter den på norsk, der pasientene beskriver dette ensidige sykdomsfokuset som en hindring for egen bedringsprosess. Så til delstudie 2, og da denne artikkelen som heter Responsibilities with Conflicting Priorities, som jeg skal si litt om nå. Også der så har vi da et annet metodisk inngang, hvor vi har snakket med disse 15 pasientene og fått samtykke til at vi får lov til å lese journal, og også snakke med teamet og de vedtaksansvarlige om deres konkrete sak knyttet til tvangen. Og så har vi også gjort fokusgruppeintervjuer i disse 4 teamene. I artikkel 2, som heter Responsibilities with Conflicting Priorities, så har vi også utarbeidet 3 kategorier. Så er dette med at klinikere da må gjøre vanskelige interesseavveininger, balansere ulike hensyn mellom nødvendig pasientbehandling og pasientenes selvbestemmelse og autonomi, som ble beskrevet som en vanskelig balanse. Så er det dette med praktisk støtte og koordinerte tjenester og ACT og tillitsetablering. Og dere ser da at det er overlapp mellom pasientenes og de teamansatte og psykiaternes forståelse knyttet til dette med TUD og tvang, i hvert fall delvis. Um,
Sånn at de teamansatte, inkludert teampsykiaterne, beskrev ACT som et mer tilpasset behandlingstilbud for å ivareta denne brukergruppas sammensatte behov. Tvungent vern ble hovedsakelig begrunnet ut fra pasientenes kliniske behov. Mange rapporterte at de opplevde mye konflikter rundt medisiner, samtidig som medisinene ble beskrevet som en helt sentral del av behandlingen for mange av pasientene. Og for en del pasienter så ble også langvarig bruk av tvungent vern beskrevet som en helt nødvendig ramme for å sikre behandlingsoppfølging. Så det er dette med å jobbe, være et del av et tverrfaglig team, at man møter daglig, at man har tett oppfølging ute på brukernes arena, at det bidrar til en mer individuelt tilpasset og også til en mer responsiv behandling. I flere av teamene så vektla psykiaterne at de brukte det tvungne vernet som et sikkerhetsnett for å kunne forsøke å redusere og også kunne prøve å seponere antipsykotiske medisiner for noen pasienter. Mange sto på høye doser, mange preparater, og noen ganger var det usikkerhet knyttet til om effekten av medisiner overskygget ulempene, altså plagsomme bivirkninger. Så dette med tettere pasientkontakt, og også at man kunne identifisere symptomforverring mye tidligere enn tradisjonelle tjenester, og også at man opplevde at man enklere kunne tilby flere behandlingsvalg, også under kriser, var noe av det de vektla. Så dette med tett pasientkontakt øker tryggheten, og også man opplever større handlingsrom innenfor rammene av ACT for pasienter underlagt tvungent vern. Mange vektla også at dette med mangelfull kontakt mellom vedtaksansvarlige og pasienter synes å kunne bidra til en mer konservativ praksis enn nødvendig. Så dette med å gradvis jobbe frem en frivillig behandlingsallianse var noe som man opplevde som annerledes innenfor en ACT-kontekst. Og som en av disse psykiaterne sier, jeg tenker at ACT er et godt virkemiddel for å få ned bruken av tvang, fordi man ofte ser pasienter nok så sjelden når man er i poliklinikk. Man er mer utrygg. Jeg tror det kan være mer bekvemt å ha dem på tvang da. Vi kan jonglere mer, og det tenker jeg det er viktig, dette handlingsrommet man opplever. I artikkel 3 så har jeg da sett på psykiateres og psykologspesialister vurderinger, begrunnelser knyttet til disse konkrete sakene. Og det som jeg har her brukt mye av det samme materialet, jeg har brukt de samme intervjuene med disse 8 vedtaksansvarlige. Det var 2 som var i poliklinikk som hadde oppfølgingsansvar for noen av disse 15 pasientene, mens de fleste var teampsykiatere. Og jeg har så deltatt på noen behandlingsmøter. Så dette er jo et lite materiale, men jeg tenker allikevel at det har noen viktige resultater som kan være viktige å gå videre med, for eksempel. Disse psykiaterne og psykologspesialistene vektla at mange av de pasientene som var underlagt tvungent vern var skrevet ut fra sikkerhetsposter. Så det å etablere kontakt og oppnå stabilitet ble beskrevet både som tidkrevende og ressurskrevende. Så dette med å ivareta pasienters stabilitet og trygghet var noe av det de vektla. Sånn at det involverte ulike risikofaktorer. Rus, tidligere voldshistorikk. Og at det også var mange syke pasienter. De vedtaksansvarlige vektla at det særlig var behandlingskriterier man brukte, men at farlighetsvurderinger kom inn og ble løftet frem i vedtaksdokumentene. Samtidig, noe av det som vi fant i denne studien var at det synes å være nok så stor variasjon både i forståelse og også i bruken av farlighetskriterier. Eksempelvis ser vi 2 ulike tilnærminger knyttet til dette med at farlighetskriterier oppleves som vanskelig. Hvor skal en sette grensen?
Det man ofte løser det med i forhold til kontrollkommisjonen, er at man skriver noe om det. Man blir som regel spurt om det er farlighetskriteriet, men det skal en del til før man kan bruke det, så vidt jeg har skjønt. Så da blir det heller noen av tilleggskriteriene. Mens en annen sier, det er ofte farlighetskriterier vi bruker. Så lenge de er vurdert til ikke å være til fare for hverken seg selv eller andre, så er det veldig mye vi kan følge opp ute, uten å måtte bruke tvang. I tillegg så snakker mange av de vedtaksansvarlige om ansvarspulverisering og mangel på døgnplasser som en hovedbekymring. Så det å få til god kommunikasjon og koordinering i forhold til endringer i behandlingsplanlegging når pasienten er innlagt, at det ofte kunne være en utfordring. Og det synes også å være store regionale forskjeller når det gjelder døgntilbudet for denne pasientgruppen, med samtidig rusproblematikk, suicid og voldsproblematikk, som flere av de i vedtaksansvarlige beskrev som den største utfordringen. Så til sammenfatning. Hvis vi ser på pasientenes synspunkter, så har de ulike synspunkter og erfaringer med TUD, også innenfor en ACT-kontekst. Mange vurderer ACT som et mer positivt behandlingstilbud. Mange beskriver en gradvis prosess der fordelene med å motta praktisk hjelp, støtte i hverdagen, overskygger ulempene med å være underlagt tvungent vern. De langvarige oppsøkende tjenestene, det å oppleve meningsfull dialog og pasientsentrert kommunikasjon, ser ut til å være kjerneelementene i det som skiller pasienter i ACTs opplevelse av tvungent vern uten døgn fra andre som ikke er i ACT. Både pasienter og behandlere vektlegger at det å bygge tillit til hjelpeapparatet tar tid. Når det gjelder de teamansatte og de vedtaksansvarlige, så oppfatter mange ACT som et mer helhetlig og mer tilpasset tilbud for å ivareta målgruppens sammensatte behov. Mange vektlegger at teamtilnærmingen og den tette pasientkontakten bidrar til økt trygghet og større handlingsrom for den som skal følge opp det tvungne vernet. Ifølge teampsykiaterne ble tvungent vern noen ganger brukt for gradvis seponering av medisiner, og det er velkjent at brå seponering av medisiner kan gi økt risiko for tilbakefall. Så det å gradvis ha en utfasing av tvangsmedisinering, altså vedtakene og det tvungne vernet, ble beskrevet som en mer hensiktsmessig måte å jobbe på innenfor ACT. Symptomalvorlighet og samtidig rusmisbruk samt risiko- og farlighetsvurderinger ble ofte brukt som begrunnelse for langvarig bruk av TUD innenfor ACT. Så har vi også funnet at vedtaksansvarlige synes å forstå og også bruke farlighetskriteriet ulikt. Så til kliniske og forskningsmessige implikasjoner. ACT ser ut til å gi god oppfølging av pasienter på TUD. Og ut fra mine data så har jeg konkludert med at flere pasienter på TUD bør kunne følges opp av ACT, et fleksibelt ACT-team, basert på at det er et tverrfaglig og helhetlig og en integrert tilnærming fra ett team. Så det å bistå med bosituasjon, levekår, praktisk bistandsstøtte og også bistå med meningsfulle aktiviteter og mestring. Sånn at jeg håper at man kan få til flere og litt større studier for å kunne sammenligne erfaringer med TUD innenfor ACT, fleksible ACT-team, med tradisjonell poliklinisk oppfølging i større omfang. Og også kunne sammenligne psykiatere og psykologers vurderinger i praksis. Ikke minst basert på denne lovrevisjonen fra 2017, som gir litt andre betingelser. Og vi vet jo også at med pakkeforløpene, så er det et viktig spørsmål å kunne undersøke om teampsykiaterne i ACT, fleksible ACT-team, har mulighet til å kunne jobbe så aktivt oppsøkende og bruke like mye tid med pasientene som modellen vektlegger. Takk for meg.